Klart du skal på helgetur til Stavanger. Jeg skal vise deg hva du kan oppleve. Det er helt fantastisk med en helg i Stavanger, og ingen plass bedre å starte enn i brødrene Fevangs barberstua. Og her er jo da Anders og Kjetil i gang, og ved siden av meg så sitter selveste Craig Vitsen. Og det er vel nesten ikke den tingen i denne matbyen som du ikke var med på, er det da? Det har vært veldig mye. 40 år med mye mat, ja. Ja, og brødrene Fevang har jo drevet på i 10 år, så om 30-40 år da, så sitter vi her og skryter og blir klippet litt. I Stavanger er jeg veldig opptatt av at mest mulig av transporten skal være grønn. Derfor skal jeg ut på fjorden med Ryger Elektra. Og det er en elektrisk båt. Og når du er i Stavanger, så må du jo ta en tur på sjøen. Oi, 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 dette blir en fin tur. Det har jo sånne 3-timers krus. Hva får en oppleve da? Ja, da går vi fra Stavanger i Vågen, og så går vi inn til Preikestolen. Vi går opp til en flott foss som heter Hengjernefossen, stapper bøyen inni, så du får kjenne spruten av vann. Og så har vi geiter der inne på sommerbeite. Elsker geiter. Og da passer det jo veldig godt å ta en tur på spiseriet i konserthuset. Og her er det Sigurd som styrer maten og opplevelsene. Når du kommer til Stavanger, da kan du ikke unnlate deg å komme her på konserthuset. Vi har en fantastisk restaurant der det går an å kombinere en kulturopplevelse i blanding med fantastisk mat- og drikkeopplevelse. Du skal da være en av de 5 som skal konkurrere om å bli Norges kandidat til Bocuse d'Or. Ja, man får litt frysninger når man hører det bli sagt da igjen. Jeg gleder meg kjempe mye. Fisketorget, er det en restaurant med fiskedisk, eller en fiskedisk med restaurant? Fiskedisk med sjømatrestaurant. Vi har fått flotte reker og sjøkreps i Forsirevåg. Her ser du jo praktfeiter fra Hjelmeland. Også du som da kommer fra sjølve Kvitsøy. Må alltid ha Kvitsøy kumla. Bak i denne anonyme fasaden i Pedersgaten skjuler en av Stavanger sine matskatter seg. Bli med inn. Dette var den første omakasen i Norge. Ja. Og så hadde du din gode venn Sven-Erik Rena og fikk stjerne Michelin-guiden, og rette så fikk du. Stemmer det. Men 10 stykker får da et måltid som tar mange timer. 2-3 timer. Og så er det med forskjellige drikker til. Og omakase er jo japansk og betyr... Betyr kokkens valg. Men det er jo bare å komme til... Stavanger og smaker den fantastiske sushien til Roger. Å sette seg ned her på baren Hanekam, Tom, det er jo bare en av mange opplevelser i denne fargegata. Men dette ble jo ikke sånn helt av seg selv. Hvordan begynte det? Nei, det var jo en fin sommerdag i år 2000. Jeg stod utenfor her og lurte på hvorfor i alle dager ikke det var mer mennesker i denne nydelige... Lille stripen. Du vil ha naboer, du, altså. Jeg vil ha naboer. Det er klart at du må unna deg en kveld i Fargegaten og en helg i Stavanger.